Vi er i Os idrettshall, og vi skal gi en stor overraskelse til Britt Eirin Tungeland. Hei, Britt! Du er en av fem finalister til prisen i årets ildsjel. Gratulerer så mye! Tusen takk! Gratulerer! Hun var på det første laget jeg trente i 1975, og nå har hun blitt ordfører i Bjørnefjorden kommune. Sånn kan det gå når du har Britt som trener. Men Britt har en omsorg for alle som er helt unik. Alle er inkludert, uansett. Hun har et blikk til å se de som kanskje ikke nødvendigvis setter så fort. Hun tar ekstra vare på de som trenger kanskje litt ekstra å bli tatt vare på. Samtidig som hun tar vare på alle. Hun har et hjerte som er bare så stort. En favn som er større enn størst. Ja, det har opp gjennom årene betydd veldig mye. Og spesielt det å trene barn. Men jeg har jo trent alltid fra første divisjon, vært med på første divisjon av alle aldersgrupper. Psykisk utviklingshemmet. Men nå, etter jeg ble pensjonist, så har jeg bare trent barnebarna mine. Og da fra første klasse opp til tredje, fjerde, femte. Ja. Men det har betydd veldig mye. Det er veldig kjekt. Jeg var den årgangen som var det første laget hun trente, og vi ble knallgode. Og Britt hadde så stor ære for det. Hun lærte oss så masse. Ikke minst om inkludering, engasjement, bry oss om hverandre. Der hun bygde lag, og det tar jeg med meg inn nå når jeg skal bygge, være ordfører og bygge et lag. Nå må dere stemme på farmor, hun er kjempesnill og grei. Stemme!